Kom nå, Håkon! Kom nå, Helga! God stemning? Ja da, det er fryktelig god stemning. Når vi vinner 3-0 på bortebane, så skulle det bare mangle. Da skal vi ha det bra. Du sa det før kampen, det er de her kampene som er nøkkelen til å ta seriegull mot lag vi antatt å slå. Ja da, og så ser vi det i dag også. Det er en tøff plass å komme. Jeg synes Sandefjord gjør en bra jobb, gjør det vanskelig for oss å spille til tider bra fotball. Så det er liksom ikke noe bare å hente poengene og så si alle at vi skal rundspille alle. Det er knalltøft arbeid, og det var ikke noe enkel bane å spille på ellers, så det var vanskelig å spille finspill, men vi gjør jobben, vi er 100% fokusert, slipper til lite sjanser, og så vet vi at i løpet av 90 minutter så skårer vi som regelmål, og vi skaper målsjanser, og det gjorde vi i dag, og da skårer vi. Vi startet andre omgangen med 11 mot 10, og vi kjørte på tempo, og det var nøkkelen. Ja, vi fikk balltempo en del høyere, og så kom vi oftere inn bak dem, for de sto forholdsvis høyt, og det er jo et strålende løp av Mitch som finner en Matti der, og da på 1-0 etter 5 minutter ut i andre gang, så visste vi at hvis vi hadde fokus og hadde bra balanse, så kom vi til å score mer, og det gjorde vi. Ja, for det var når Mitch gikk der, det var en oppskrift som vi har øvd på før. Ja da, det er jo sånn, det er alltid plass, selv om laget ligger lavt også, så er det plass inn bak dem, og det var det i dag, og de er så opptatt av kantene våre, så det blir plass til indre løperne, og Mitch snakket våre på et strålende løp der, så da er det vanskelig for dem å følge den, og det klarte dem ikke. Når Milan la inn med venstre her, da kom det en rakett inn på første stolpe. Ja, han leser jo de situasjonene når Milan blir stående der, og den timingen er jo strålende. Det er veldig bra gjort av Milan, og så er det en goalgetter-scoring, det at han akkurat kommer foran stopper og keeper, og så da er det bare å sette den i mål, og da var det punktet. Nå gleder vi oss til lørdagen. Ja, det er definitivt. Nå er vi i gang, og vi har et godt utgangspunkt når vi går inn til lørdagen. Så vi er klare, og vi er ferdig ladet på lørdag.